Ligger han 1 til 2. divisjon. Kvikholm var også klubben som Bryne hentet oss av. Men Levanger da startet denne vinteren her med 2 treningskamper. Trondhus i målet. Men så får nå Bryne seg på med en gang. Stopperen, lokale midtstopperen til sommeren. Han har vært ute med en et års suspensjon. Ble det midten av Omvik og Buskata. Låner ballen nå ut på her. Men er straks passert. Der er bare 1-0. Kampbildet i første gang skulle tilsi at kanskje Bryne skulle lede av mer. Men det tok bare vare på 1-0. Buskata ut mot også inn, heading inn i midten. Og så blir det, ja, det blir ikke en halv sjanse ut av det. Jørn sparker seg her. Glimrende slått. God er nå. Bakerste stolpe. Redning. Bakerste stolpe på nytt. Her er mot mål! Så styres den! Ado Buskata vender den ballen fint mot Grødheim, som er en spennende spiller for Bryne. Sørgang kan få til, og så er det ikke... Ulkisa spiller i litt motvind i første omgang. Jørstad har med seg Buskata ute til høyre. Buskata får slått inn i feltet mot Bergerstolpe. Der kommer Bøgil! Farlig tvers av passning fra Krogstad, og så kommer Bøgil inn i feltet med en stor mulighet og god redning. Og så er det Skartum for åpen mål, og så setter han den over. På den, og så klarer Bøgil å beholde ballen, står etter. Buskata inn, og der kommer Vennberg, og så er det Mjønner, er det vel, som heter den. Slik at Ole Kristian Lauvli må strekke seg så lang han er. Buskata. Bøgil. Finter seg forbi, bruker Sondre Nordvik Buskata. 1 minutt er lagt til i første omgang. Kommer Bøgil. Det er ikke ofte Bryne-spilleren har vært oppe mot 16-meteren til Rapp. Han kommer inn i feltet farlig denne gang, og det er klunga med spillere, så er det Oddbjørn Skartun. Buskata tog corneren fra høyre denne gang. Ute og skrøt mot Kalili, så hentes det. Buskata leter etter spillere, finner Aram Kalili som heter ned til Skartun, og så skyter. Buskata vender spill for Bryne, Vegard Landro. Bage i eget felt. Med noen hektiske åpningsminutter her vinner Buskata ballen tilbake for ytterarne. Gjennom et pressledd får han tilbake igjen. Andros første målsjanse allerede helt i åpningen av kampen her. Ja, Kalili! Åh, for en retning! Her har jeg Tronseth. Høvle over angrepsspilleren, men det er fair. Tar ballen og Undheim har 549 tilskuere av Ede til stede på Ranheim Arena, som har løst billett, og den får se Mats Bøgil. Han kan lille oss like enn før, men ganske sikker på å gjøre i år da. Men ikke fra start tidligere, så
punktet mot Brått. En kamp som bryter. Dagens tilskuerantall er 1649. Så kan Bryne få en mulighet. Skartun igjen, så skyter han og nesten mellom beina, men Conny Monsen klarer akkurat å holde beina tett igjen. Vi starter til et hjørnespark etter hvert. Og han klarer ikke. Vinner Biscata den duellen, og så er det Nore. Vold også, som har helt annet tilstedeværelse i duellspillet da, enn Petersson. Og nok muligens det som var Magnus Pavels bestilling, da han gjorde det her bytte. Blir jo fort litt fotballfeber da, i en by som Levanger. Nå var han leder første divisjon. Skal vi følge med Bryne, Aram Khalili. Da ser vi at det har blitt foretatt et bytte rett før kampstart her, som akkurat nå ser ut til å gå mot sitt sjette strake tap på rad. Fin skudd, og det er fantastisk! I B-gjengen, supporterne til Bryne. Ingen i Bryne i hvert fall som har tatt av seg noe overtrekksstresser på sidelinja. Vi skal ta mot Khalili. Ligger ned til Aamodt. Så innlegg mot Benno. Se hvordan Bryne angreper resten av denne kampen her. Leder nå 2-0. Bryne da som er, så er det farlig innlegg. Korovic header den unna. Ja, den er skummel fra Ogunbaro. Kjempestor mulighet for Bryne. Spiller til Khalili og setter ikke den. Returen går heller ikke i mål. Det er 2-0, og det er hjørnespark til Bryne. Det kommer innover skrød, det er godt slått. Knudsen kommer ut og mister og får frispark. Og så er Ajeti som får til en avslutning der. Men den langs bakken, inne på femmeteren med en gang. Storbekk mister den til Hell. Castrati, her kommer Bryne med mange spillere. Det fort går samme veien som Grimstad. Fevang ligger nede etter den duellen. Tenøy er helt oppe i Fevang og lar spillet gå. Også på Storbekk sin er det i hvert fall riktig. Mister kast. Det er altså om å sette ballen i mål, så kan de bli straffet. Slik Jerv ble det. Her Ajeti løper. Storkampene for Sandefjord i sommer. Det blir Biscata uansett som skal slå den inn. Langs bakken til Castrati. Så kommer skuddet. Kaster Selin. Sandefjord som har motvind i den andre omgangen. Castrati skjer forbi. Ikke noe frispark for Mjelde. Her kan Bryne komme med mange spillere. Så vender han ikke der, Biscata. Landro slår inn på hodet til Demba Bindia. Bryne på sin side da har jo Fredrikstad hjemme i siste runde. Fredrikstad
som i øyeblikk slår den langt på hodet til Gabrielsen. Han har slitt med voldsomt med skade de siste par årene. Nesten ikke. Mjøndalen har tatt ledelsen bortemot Levanger. Det påvirker ikke Bryne direkte, men av Begby til Brix. Som ikke får den tilbake til unggutten. Og så faller han litt av utover I kampen. En av spillerne som hele Fredrikstad håper skal bli med videre. Som kan gå gratis etter sesongen. Det kommer tippeliga klubber på banen. Liten halvtime nord for Bryne stadion. Sandnesulf opp I 2-0. Klart å skape noe fra etablert spill Bryne, hatt et par dødballer Castrati kanskje skal det komme her til Karini etter det nå eller til Biscata som ser opp, bruker litt tid så stikker Ajeti, så det en flott ball Ajeti mot Per-Morten Kristensen til en Usikkerheten akkurat nå på Kongsvinger, der det fortsatt bare står 1-0 til hjemmelaget. Buscata. Fem serierunder siden, da var Bryne 8 poeng unna. Sikker plass, 9 poeng bak Hødd, med 5 kamper igjen å spille. Også før denne siste runden. Forsøker å legge den til Castrati. Flott ball fra Biscata til Aamodt. Bak imot Khalili. Den dramatiske siste spilledagen. Det ble akkurat så. Og da det Ullkisa som har gått opp til 2-1 mot Kongsvinger. Holmvik banker!